Hola amigos, god morgen. Det er jo blitt torsdag. Og som bildene viser så har stort sett normalværet kommet tilbake til Merida. Kanskje bitte litt mer skyer enn normalt, men ikke sånn at det er noe problem. Nei, det er egentlig bare nydelig. Så i dag blir det sykkeltur. Så vi snakkes siden. Ha en god dag.